Da er det veldig koselig å si god morgen til alle sammen som har meldt seg på dette webinaret i dag. Og det er KBN, som er Den norske stats kommunalbank, og Norsk klimastiftelse, som er Norges grønne tankesmie, som inviterer til dette femkvarters webinaret med tema «Hvordan kan kommuner og lokalt næringsliv bidra til å produsere mer fornybar energi?» Og dagens webinar, det er det første av to i en liten serie, og neste uke så skal det handle om hvordan energieffektivisering kan bidra til å frigjøre strøm, altså spare strøm, og hvilken rolle kommunene og lokalt næringsliv kan ta i det arbeidet. Og mitt navn er Anne Hjortveit, jeg er nestleder i Norsk klimastiftelse, og ble jo veldig glad da jeg så hvor mange som hadde meldt seg på her i dag. Og det er mye lokalt næringsliv, og enda flere kommuner fra hele landet. Og jeg bare nevner Åfjord, Ørsta, Bømlo, Trondheim, Stavanger, Oslo, Hjelmeland, Sunnfjord, Kristiansund, og så videre, og så videre. Tusen takk for at dere har meldt dere på. Så til saken. Verden og Norge står jo midt i energiomstillingen, og før 2030, eller innen 2030, så skal Norge ha kuttet 55% av våre totale CO2-utslipp. Det har vi 9 år på å gjøre, og for å si det mildt, så ligger vi langt, langt bakpå. Når man skal kutte ut fossil energi, olje, kull og gass, så trenger man jo mer fornybar kraft til å elektrifisere samfunnet som en erstatning. Og på grunn av denne energiomstillingen så kommer vi til å se større svingninger i strømprisen de neste årene, og det har vi jo fått en forsmak på i høst, noe som har gått ut over økonomien både til næringslivet, mange kommuner og innbyggerne. Og høye strømpriser og behovet for mer kraft gjør det jo enda mer interessant også for kommuner og lokalt næringsliv å investere i og bidra til mer strømproduksjon. Og hvilken rolle kan man da ta? Hvordan kan dette bli lønnsomt, og hvordan kan man gjøre det på en skånsomst mulig måte? Det skal vi snakke om i dag, og den som skal innlede om dette aller først, det er Bjørn Thorud. Han er da seniorrådgiver og ansvarlig for forretningsområdet solenergi i Multiconsult. Og Bjørn, han har tidligere vært teknologisjef i Scatec Solar, og han har jobbet med fornybare energiteknologier siden 2001 og har lang erfaring fra det praktiske liv. Utdannet maskiningeniør, doktorgrad innen brenselcelleteknologi, gassturbiner og naturgass fra NTNU. Så det er ikke småtteri. Takk for at du skal bidra i dag, Bjørn. Du er med oss. Skal du innlede om solenergi, varmepumper og enøk? Hvordan får ulike teknologier til å spille på lag? Hvilke muligheter har kommuner og lokalt næringsliv til å bidra med ny lokal strømproduksjon? Hvilke kostnader er knyttet til investering og drift, og hva kan spares på utgifter til strøm? Og still gjerne spørsmål til Bjørn i chatten, så ser vi hvor mange vi rekker å svare på underveis, eller etter hans innledning, så kan det også være at Bjørn da kan svare i chatten etterpå når innlegget er ferdig, hvis ikke vi rekker å gå gjennom alt. Så vær så god, Bjørn. Ordet er ditt. Takk skal du ha. Det som jeg har tenkt å gjøre i dag er å starte litt i det store, litt i glideflukt, og så stupe litt ned i materien etter hvert. Men for å se det store bildet først, som ble startet med innledningen her. Og så vil vi se litt på samspillet med ulike teknologier, og ikke minst også mye av de kostnadene som er forbundet med teknologiene. Og litt sånn praktisk gjennomføring. Det er jo slik at også det er sol som det kanskje mangler mest kompetanse av eller på i Norge. Så det blir jo mye om sol da, for så vidt. Men først det store bildet. Hvordan skaffe nok elektrisk kraft? For det er jo sånn som Hanne sa innledningsvis, vi har behov for mer strøm, det er en elektrifisering på gang. Og i tillegg til det er også industri som ønsker mer kraft. Og det er ulike folk som har prøvd å spå. NVE presenterte i høst 37 TWh som økt nytt forbruksbehov. Statnett har indikert 50 TWh, kanskje mer, men det siste nå. De oppdaterer annet hvert år. Og DNV sammen med Norsk Industri presenterte tidligere i uka en økning som tilsvarer 96 TWh, altså opp fra 140 TWh cirka da. Så det er ganske mye mer kraft som skal til da. Hvor skal den komme fra? SINTEF Community presenterte i forrige uke et overslag hvor de sa at 27 TWh kan skaffes på bygg, hvorav 17 er redusert energiforbruk og 10 TWh er solkraft. Mens solenergiklyngen har sagt at
solkraft på bygg er tilsvarer teknisk potensial på 30-50 TWh. Så det en stor del av den veksten som kan skaffes på bygg uten da å legge beslag på ny natur, som jo da har vært en del diskusjoner om i det siste. Og så har jeg lyst til å ta en liten energi eller en liten analogi her til hva er det som faktisk skjer i denne elektrifiseringen. Og da er det et fint eksempel å se litt tilbake i tid og se på hva som har skjedd innenfor media. Noen husker kanskje at aviser var noe som var printet på papir og havnet i postkassen som de hentet på morgenen. Det var jo sånn til internett kom, og så flyttet man egentlig etter hvert avisene over i dette internettformatet. Det vil si at det var i prinsippet den samme avisen med litt mer dynamisk innhold og kanskje litt raskere med å få ut nye nyheter, men litt det samme formatet. Men så kom sosiale medier og ga alle mulighet til å presentere innhold på nettet. Og du får bloggere og såkalte influensere på ulike plattformer, om det er TikTok, eller om det er Facebook, eller YouTube, en YouTuber. Barna mine ser jo ikke nødvendigvis så mye på NRK lenger, de ser på YouTube og følger ulike folk der. Så det har blitt en sånn endring i medieverdenen hvor veldig mange kan levere innhold, men du har fortsatt de gamle avisene, finnes fortsatt på internett og også delvis i papir. Og rollen til mediene er jo ikke, det er jo ikke noe blitt noe mindre viktig, det er kanskje enda mer viktig til å bringe kvalitetssikret innhold ut da. Så kommer analogen til kraftnettet. Kraftnettet, sånn som vi kjenner det, sånn som det har vært i over 100 år, er jo sånn som dette her. Vi har kraftgenerering, kraftproduksjon i store kraftverk. Vi har overføring og transmisjon og distribusjon. Og så har vi forbruk. Det har på en måte vært en sånn enveiskjøring fra produsent til forbruker. Og nettoperatøren har ansvaret for at det hele tiden er balanse mellom produksjon og forbruk. Og så er det tre teknologier som kan du si er med på å utfordre dette her. Tre eksempler på teknologier hvor solceller har over tid blitt billigere og mer utbredt. Batterier har blitt billigere og mer utbredt. Og det samme med datakraft. Og disse her drar egentlig i samme retning. Og det er for så vidt også verdt å nevne at dette er ikke noe tilfeldig utvikling. Batterier har blitt billige, sånne store batterier sånn som dette her, fordi det har vært en nettspørsel hele tiden etter sterkere, bedre, billigere batterier til lavere priser, som har gjort at de på en måte har fått en pris hvor de faktisk kan gå inn i en ny bransje hvor betalingsviljen er lavere. Da. Og for kraftnettet så har det så får vi på en måte sosiale medier inn i kraftnettet da. Vi ser at for de store kraftverkene så er det en tendens nå til hybridisering, hvor man blander ulike teknologier for å utnytte nettkapasiteten bedre. Vi ser at fabrikker begynner å produsere sin egen kraft, kanskje også produserer de hydrogen. Det kan være til seg selv, eller det kan være til transport. Hydrogen produseres også til transport innen skip, og vi får også elektriske båter, vi får batterier i nettet. Og så har vi det som står inne i den røde sirkelen her, som på en måte er forbrukerne. Da. Bygg begynner å produsere energi med solceller, de begynner å lagre energi, enten det er elektrisk eller om det er termisk, og man utveksler med transportnæringen. Og her flyter strømmen begge veier, akkurat som med sosiale medier på nettet. Strømmen går både til forbruker og fra forbruker. Og akkurat som avisene, så er ikke sentralnettet noe mindre viktig. Selv om forbrukere eller mikroprodusenter kan på en måte bidra til balansering av nettet ved smart styring, altså bruk av datakraft og kommunikasjon til å styre forbruket eller produksjonen etter det som nettet trenger for å holde balansen. Men det er fortsatt nettet som på en måte bærer hovedansvaret for at den balansen inntreffer, og som må sende signaler til alle de distribuerte forbrukere. Så det er på en måte i det bildet her, også i høyre del av figuren, vi skal fokusere oss i dag. Fordi det er ikke bare det at vi kan produsere kraft, men vi kan også bidra til bedre balanse i strømnettet med disse nye teknologiene. Så spørsmålet er solkraft lønnsomt? Eller hvordan kan det gjøres lønnsomt? Det første spørsmålet er jo det som oftest får, men det spørsmålet nedenfor har jeg også fått av de som
var litt tidlig ute. Det jo det det handler om. Så skal jeg si litt om det som en som faktisk priser på noen enhet, så at vi får svart litt på det spørsmålet. For norske kommuner så har man jo også en del mindre bygg. Det kan jo for eksempel være barnehager eller serviceboliger eller sånt noe. Og da denne kostnaden her relevant. Kostnaden for solkraft, 14-18 kroner, inklusiv NVA da her. Det som også er en spesifikk ytelse på 800-950 kWh per kWh. Det tilsvarer omtrent 150-200 kWh per kvadrat. I hvert fall i Sør-Norge gjør det det. Kostnadsfordelingen er sånn som det her. Og jeg har lyst til å dvele litt ved den første kaka her, fordi vi ser at installasjonsarbeidet her, det ca. 33%. Så dette er en del av kaka som gjør at det med arbeidsplasser innenfor solkraft det er faktisk ganske mye jobb, og det er utover hele Norge. Det er små og store elektro- og takentreprenører som bygger disse anleggene her, og det gjør det gjerne i sitt nærområde. Det er sånn at i forhold til teknologiutviklingen, så når modulene blir mer effektive, så vil andelen av totalkostnader bli mindre. Det tar like lang tid å montere en solcellemodul, enten den er på 300 watt eller 400 watt. Så resultatet er at det blir billigere å bygge anlegg, men jobbene blir jo ikke borte. Noen må gjøre det. Det tar ca. en dag å bygge et sånt anlegg som dette her. Så på litt større bygg, næringsbygg, her vist ved et eldrehjem i Oslo. Størrelsen ca. 200-500 kWh. Det er her vi finner kanskje den beste lønnsomheten i dag, og hvor veldig mange prosjekter er lønnsomme uten støtte. Den første kategorien jeg viste i stad, den får normal støtte fra Enova. Her ser vi at den relative delen av installasjonsarbeidet blir mindre. Det blir mer serieproduksjon når du jobber på sånn. Det tar noen dager eller uker å bygge den type anlegg som dette her. Så siste kategorien, bygningsintegrerte solceller. Her spriker prisene mye mer, men det har også for at du blander inn design. Den fasaden som er vist øverst til høyre her, det er jo også med hvite solceller, som jo ser veldig bra ut, og som koster også veldig mye. Og de har heller ikke så høy virkningsgrad, men hvis fasaden skal være hvit, så er dette her noe som fortsatt produserer energi. Da. Og fasader er spesielt interessant i Norge, fordi at de produserer veldig bra på vinteren. Det er nylig avlagt doktorgrad i Stavanger, som man kan hente ut hvis man scanner den QR-koden her, viser at solceller faktisk er lønnsomt på de aller fleste bygg, når de integreres i bygget og man planlegger for det. Så særlig nybygg og rehabiliteringer lønner det seg å tenke solceller helt fra starten av. Og da må man ha tunga litt rett i munnen når man regner ut lønnsomheten, fordi at det er den kakestykket som vi har til høyre her. Når solcellene erstatter et bygningsmateriale, så vil du kan si en del av kaka være byggemateriale, og den resterende delen av kaka vil jo være kraftproduserende enhetene. Og vi bygger egentlig ganske mange bygg i dag med dyre fasadematerialer, særlig det som skal være vedlikeholdsfritt. Og hvis vi bygger trefasader som krever vedlikehold, så vil man fort komme opp i kostnader som gjør at solceller faktisk også er lønnsomt da, over tid, fordi du har mye større driftsutgifter. Jeg sa at solceller i fasade og bygningsintegrert også er veldig interessant. Det kommer jeg til. For næringsbygg så ser vi at prisen for solkraft i dag da, ligger på et sted mellom 50 og 60 øre, hvis vi regner den såkalt levelized cost of electricity. Og disse søylene her, det representerer da Statnett sin fremskrivning av kraftpriser, langsiktig markedsanalyse for i år. De kom med en ekstra oppdatering i år, pluss elavgift og energiledd. Da. Det er derfor det ligger på 60 øre. Og så har vi gjort en fremskrivning av prisene for solkraft fremover her nå.
Så man sier at det, vi i hvert fall antar at den skal synke enda mer da. Og når man skal gjøre vurderingen, da, så er det sånn at man vet jo aldri fasit på om det var lønnsomt eller ikke, hvis man ikke vet 100% hvordan verden blir i fremtiden, og det gjør man ikke. Men det vi kan si da, det er at solceller gir en, kan sammenlignes med en forhåndsbetalt langtidskontrakt med fast pris på strøm. Da. Så det gir veldig forutsigbare budsjetter. Og det har jeg også opplevd at flere av kundene våre har lagt vekt på, at forutsigbarhet for dem i forhold til budsjettering er kanskje vel så viktig som strømprisen. Da. Hvis vi ser på produksjonsprofiler, da, og her, det er her vi kommer litt mer inn på samspill med andre teknologier og forbruk. Fordi det er jo, vi produserer, strømmen må brukes med en gang den produseres, så hvis ikke vi bruker den, så blir den sendt ut på strømnettet. Så her er den doktorgraden jeg viste til i stad, beregnet kraftproduksjonsprofiler for ulike deler av et bygg da, med Stavanger som utgangspunkt. Og vi ser at øst- og vestfasade de gir da henholdsvis solproduksjon på morgen og kvelden. Og hvis vi har rundt hele bygget, så vil vi få den ganske jevne profilen her. Og så mange bygg har da, og dette er en sommerdag, bare vinterdagene blir veldig mye smalere. Da. Men man bruker strøm når man er i bygget, og når man drar hjem, så er det jo ikke så mye strøm man bruker. Så, og her med et mitt mer konkret eksempel fra Brynseng skole i Oslo, som har 100 kW cirka i den fasaden her. Og så har jeg tatt ut produksjonsprofilet for februar. Det er litt interessant. Den grå her er forventet gjennomsnittsproduksjon i februar. Og så ser vi her at de produserer opp i 70-80 kWh midt på dagen i februar, på de kaldeste dagene. Hvis jeg har lagt temperatur her også, så vil jeg sette at temperaturen er lav her og høy her. Og det er fordi at når det er veldig kaldt, så er det som regel klar vær. Så dette passer veldig bra. Så hvis vi går og ser litt på hvordan passer solkraft inn i det norske kraftsystemet. Hvis solcellen ligger på tak, så ligger de som regel under snø på vinteren, så fasademonterte gir jo mer på vinteren. Så det jeg har tegnet inn her, på denne aksen, så har jeg da andel av solkraftens årsproduksjon, altså hvor mye produserer den hver måneder bortover her. Og så har vi fasaden til Brynseng skole her. Her ser vi at den får nå faktisk en topp, den er i type rundt mars. Og når sola kommer høyere på himlen, så synker den. Og så går den ned igjen mot vinteren da. Det er gjerne litt mer sol på våren enn på sommeren. Og for taket på det bygget her, som er her jeg sitter nå, så har produksjonsprofilen litt mindre på vinteren enn den fasaden, og så blir den høyere på sommeren. Ikke helt uventet. Og så har jeg tegnet inn magasinfyllingsgraden i Norge her, men da på høyre akse. Og som vi ser her, da, så vil solkraft faktisk begynne å produsere mens magasinene er veldig tomme og før liksom, snøsmeltinga tar til, og det kaller kraftbransjen i dag vår knipa. Så det er en interessant artikkel skrevet på NTNU som man har studert dette her på, hvor man ser at mer solkraft i Norge vil faktisk gjøre det mulig å tappe magasinene enda ned, sånn at man kan fange mer av vårflommen. Det er mindre vann som renner over magasinene, og man får faktisk mer vannkraft i Norge hvis man bygger ut mer solkraft. Så det er en veldig interessant synergi som skjer rundt her. Da. Og i tillegg til dette her så ser vi også at det gjerne er mer sol, altså høyere kraftproduksjon, hvis det er tørrår enn hvis det er våtår. Og det passer jo også veldig bra med vannkraften. Og så skal jeg bli litt mer praktisk fordi at når man skal ha bestemt seg for at man skal ut og ha solcelleprosjekter, eller solenergi, solfangere, så skal man ut og bestille. Og da gjelder det om å vite hva du har, og hva er det du trenger. Og i den her, vit hva du har, så er det, du må vite hva slags energisystem du har i bygget ditt, og hva trenger du da, hva er det som vil passe til det. Og en del kommuner gjør litt sånn som jeg har tegnet opp i denne figuren, som jeg ikke skal gå superdetaljert inn i, men det handler om å kartlegge hvilke bygg man har. Hvis man forvalter en større byggportefølje, så er det gjerne sånn at man har en sum med penger til vedlikehold, og den er ikke nok til å dekke overalt. Så da gjelder det om å prioritere riktig.
Så dette her en opptegning av en prosess som gjennomføres i Stavanger kommune, hvor man har gått gjennom 700 bygg og hatt en grovsiling, kommet ut med 400 bygg, så man har gjort en grovindeling av de ulike byggene. Hva er egnet for solkraft? Via kart og satellittdata så har man på en måte tre kategorier. Grønt er aktuelt med en gang, gult er vent, og røde er bygg som ikke er aktuelt for solkraft. Og da kan det jo for eksempel være at det står i skyggen, eller at det er et verneverdig bygg, eller det kan være mange grunner til at det noe havner her sånn. Og så gjør man en litt mer fin analyse av de mest aktuelle byggene, og så handler det om å få presentert resultatene. Og der har jeg også lyst til å vise noe som gjøres i en annen kommune, nemlig Drammen kommune. Fordi der har man i sitt bygningsforvaltningsverktøy, det vil si at man har et verktøy hvor man vet hva tilstanden på alle bygg er, altså hvor er tilstanden på taket, hva er tilstanden på fasade, på varmepumpen, på ventilasjonsanlegget, i forhold til å prioritere nettopp de driftsmidlene man har til å gjøre utbedringer og oppgradering av byggene. Så har vi, så dette er et verktøy som man bruker til daglig for å forvalte byggene. Og da har man presentert resultatene av den kartleggingen inn i dette verktøyet. Så alle bygg her har nå fått en fargekode i forhold til sol. Så det kommunen da kan gjøre er at å se at disse to grønne byggene her, hvis man har en tilstandsgrad på taket eller fasaden som gjør at noe skal byttes ut, så kan man pakke dette her sammen med en anskaffelse av solceller eller solfangere. Avhengig av energisystemet som er i det bygget. Er det et eldre hjem som bruker veldig mye tappevann for eksempel, så kanskje solfangere passer best. Men hvis det er noe som, men hvis det sykehjemmet har varmepumper, så er det kanskje solceller som passer best. Så gjør man en vurdering av det, og så kjøper man dette her samlet, sånn at byggeplass rigges bare en gang, og du får et samlet ansvar for installasjonen. Så det som kjennetegner disse lønnsomme solkraftprosjektene, har jeg illustrert her på høyre side. Det er igjen Drammen kommune. Geir Andersen står på toppen her. Har kjøpt solceller til brannstasjonen fordi at han skulle retekke taket. Så det har gjort i samme operasjon. Men det som gjør at man har truffet riktig, er at man har fått unna de røde flaggene, og at man har tilpasset energiproduksjonen til forbruk i bygget. Og varmepumper og solceller passer veldig bra sammen. Høyt tappevannsforbruk og solfangere passer også veldig bra sammen. Men solfangere og varmepumper er ikke alltid en bra kombinasjon. Det kan være en veldig bra kombinasjon, for du kan også ha solfangerassisterte varmepumper. Og Drammen kommune har jo også et stort prosjekt hvor de lagrer, har sesonglager for varme i bakken med solfangere og solceller. Men det å kunne noe med energisystemet i bygget, det er kommuner ganske gode på. Mange er i hvert fall det. Mens det er på en måte solcellene og solfangerne det skorter litt på. Det som også er veldig viktig, det er at man har en man vet hva man skal ha, og jo mer man vet om hva man skal ha, altså jo mer detaljert bestillingen er, ikke sånn at man har beskrevet det ned til mutter og bolter og skinner, men at man har beskrevet hvilke forutsetninger er det for de som skal bygge anlegget på byggeplass, og man kan koordinere dette her med andre, jo billigere anlegg får man. Så vi ser det at hvis vi legger noen timer i å beskrive innkjøpet, og for så vidt overlate hele designansvaret til de som skal bygge, for de vet mest om sine egne produkter og hvordan de kan bruke dem, så blir det billigere. Og dette her med å få ting til å henge sammen, har jeg lyst til å illustrere her med lastprofilen for Brynseng skole. Dette viser for et helt år, og disse her er nullpunktet. Dette er da overskuddsproduksjon som går ut på nettet, og det skjer jo hver helg, og så har vi sommerferien her. Hvis vi tar gjennomsnittet for lastprofilen i bygget, så ser den sånn ut. Det er den grå. Hvis vi tar solproduksjonen gjennomsnittlig, så ser den sånn ut, og vi får en resulterende profil sånn. Det vil si at vi har en morgentopp her, som vi gjerne skulle gjort noe med.
Og det, nå går vi litt tilbake til de gamle prinsippene med Kyoto-pyramiden. Det er å jobbe seg gjennom Kyoto-pyramiden, drar effekttopper ned. Dette er ganske kjent, både energiforbruk og effekttopper ned, men den som er litt mindre kjent er at vi må også se på hvordan vi kan styre forbruket. Og har man for eksempel en varmepumpe med et energilager, altså eller tappevannsakkumulatorer, så kanskje det kan være fornuftig å styre det litt mer og skifte disse toppene, sånn at man unngår denne morgentoppen som jeg har vist til for Brynsengskole. Og så er det mye spørsmål om batterier om dagen, og jeg synes jo at man skal velge å se på det helt til sist, men smart styring i forhold til ressursene som allerede er i bygget, er det som er viktigst. En annen ting som jeg har lyst til å si, det er at, og som jeg har sagt til flere kommuner, det er jo at de må ha en plan for hva de gjør hvis de lykkes. Hva gjør man hvis man lykkes i å bygge mange solceller, solfangeranlegg, varmepumper, som alt sammen har en smart styring? Hva gjør man da? Og hva er man da? Kanskje er man så stor, en stor kommune som faktisk har bygd et nytt kommunalt kraftselskap. Men en ting som er i hvert fall sikkert, det er at man må tidlig kanskje bestemme seg for å ha et forvaltningsverktøy som gjør at du kan overvåke mange bygg samtidig. Så her, Oslo kommune har etter hvert ganske mange solcellanlegg. Noen av de er integrert, sånn som disse to anleggene. Jeg har forsøkt denne her, Nordsetter skole. Her er interessant forresten, på denne skolen så koster solcellene per kvadrat like mye som Terstensfasaden. Men da er det viktig at man har et verktøy som man kan overvåke alt sammen samtidig. Eller så hvis man ikke gjør det, så kan man risikere å ha ulike verktøy til alt sammen. Og det tar veldig mye tid. Så for å oppsummere, så er det sånn at den elektrifiseringen som vi går gjennom krever enormt mye mer kraft. Og her er det sånn at redusert forbruk og økt distribuert produksjon er med å frigjøre kraft til alle de andre som trenger det. Uten at vi legger beslag på nye ressurser, samtidig som vi faktisk kan være med og også avlaste kraftnettet. Så produksjon hos forbrukere vil også redusere overføringstapet, som er 10% i Norge i snitt i året. Solenergi er stort sett lønnsomt, men det er ikke det overalt. Men for de aller fleste kommuner så finnes det lønnsomme prosjekter som man kan ta tak i og begynne med. Og så er det den fordelen, da, særlig når det gjelder å budsjettere utgifter til neste år, at både NØK og Solenergi gir mye mer forutsigbarhet. Så jeg tenker jeg avslutter der, og så åpner vi for spørsmål. Tusen takk skal du ha, Bjørn Torud. Jeg har fått inn noen spørsmål på forhånd, så jeg kan egentlig bare begynne med de. Ja. Det ene spørsmålet er, Norge har mye skog. Kan også disse ressursene brukes, for eksempel når det gjelder oppvarming av pelletsovner, for eksempel? Er det lønnsomhet i dette hvis kommunene setter i gang den type prosjekt? Og også dette med biogass fra for eksempel kloakk eller avfall? Ja, bioenergi kan være lønnsomt. I år så er det det. Jeg kikket litt på pelletspriser i stedet siden jeg fikk spørsmål på forhånd, og så at de ligger på ca. 70 øre per kilowattime, og i dagens marked så er det lønnsomt. Men det var jo ganske mye optimisme i pelletsmarkedet for en del år siden, og noe av den lufta har gått litt ut av ballongen, så man bør sjekke at man har en leverandør i nært til seg, som er stabil, ikke noe lang reisevei. Og så må man ta høyde for at det faktisk også er mer drift. Det kan være mer drift. Du skal håndtere aske, du får litt lokale utslipp til luft. Så i Danmark for eksempel så har man sagt at det ønsker vi ikke å ha i byer. Det skal ut på landet. Flis kan også være aktuelt. Du må ha god tilgang på det. Så det tror jeg egentlig, det her er ikke et ja-nei-svar. Det er se deg om i nabolaget, og så finner du svar på det. Og biogass er også en fin løsning, men og det er ikke et ja-nei-svar. Alltid, for der er det litt skreddersøm.
Men biogass står for eksempel ganske sentralt i den tyske energiomstillingen, som en fleksibel energiprodusent. Biogass må vi definitivt komme tilbake til. Et spørsmål til er, flere steder vurderer å forby nybygg som ikke er utstyrt med solceller. En del land i EU for eksempel diskuterer dette. Hva tenker du om muligheten til dette i Norge, rett og slett at skal du bygge noe nytt, så er det krav til at du putter på solceller på taket eller på fasaden? Ja, det egentlig en veldig god god løsning, tenker jeg da. Samtidig så må vi være litt pragmatiske, sånn at ikke vi alt skal bli helt likt. Men jeg ser jo at det jo nå påbud i både Berlin og Bonn. Det i California, og den nye regjeringen nå i Tyskland har signalisert at de kommer til å se på det som skal gjelde for hele Tyskland. Så absolutt. Jeg tror nok at det vil være bra, pluss at kommunene kan jo allerede nå gjøre noe for å lette søknadsprosessen for solceller lokalt i plan- og bygningsbehandlingen. Da. Jeg vet at det noen kommuner som har gitt et unntak for solceller og byggesaksbehandling. Nå ser jeg også for en kommentar her at pelletsprisen på 36-40 øre. Jeg tror det er forskjell på å kjøpe i sekk og bulk også. Men Martin Solli, som har sagt det her, kan sikkert også kommentere etterpå. Tipp topp. Et spørsmål til. For et par år siden, eller kanskje litt mer, så var det snakk om, kan man ha bittesmå vindkraftanlegg på taket sitt? Jeg vet at Sintef og flere forsker en del på det i sin tid. Er det passé nå, eller er det fremdeles aktuelt? Vind på bygg har jeg undersøkt flere ganger, og endte opp med å forkaste det hver gang, hvis det står på bygget. Og det har litt sammenheng med at det krever ganske mye kostnader i forbindelse med fundamentering. Altså det må innfesting, og det må være veldig sterkt. Og i tillegg så må du unngå vibrasjoner, sånn at det skaper lyd i bygget. Men det å sette ved siden av bygget er mye bedre. På et industriområde med litt større vindturbiner. Det er en skalaeffekt både på solceller og vindturbiner, at de store tingene er billigere enn de små, og de virker bedre. I hvert fall på vind. På sol er det helt likt, men på vind så er det bedre å bygge større turbiner. Det aller beste er faktisk å bygge kanskje hybride løsninger. Vi har jobbet veldig mye nå i det siste med energiomstilling på Svalbard, og sett at på både for Longyearbyen og for Isfjord Radio, hvor vi holder på nå, så ville kombinasjonsanlegg av sol og vind gi mer stabil produksjon gjennom året. Det er også sånn at på Svalbard, som er litt spesielt, så er det jo Isfjord Radio ligger ved siden av et fuglereservat. Så i og med at vi har sol 24 timer i døgnet på sommeren, så kan vi tillate oss å skru av rett og slett vindturbinen for å unngå konflikt med fugl. Og så gå på sol gjennom hele vinteren, og når fuglen reiser sørover, så kan vi skru på vindturbinen igjen. Ja. Så det er flere sånne. Hvis man kombinerer dette her, så gir det veldig jevn og fin kraft. Og det er absolutt noe som kan være aktuelt mange plasser i Norge, kanskje særlig langs med kysten på øysamfunn, hvor det er behov for å oppgradere sjøkabler og sånn, at det er en veldig dyr investering, hvor distribuert sol og vind, kanskje i kombinasjon med et batteri, er en totalt sett mye billigere og raskere måte å skaffe mer kraft til lokalt næringsliv på. Her er det mye man kan diskutere fremover og mange sider av den saken, men så er det dette med lønnsomheten av jordvarme med varmepumper. Det er et spørsmål som er kommet inn. Kan du belyse det litt, Bjørn? Ja, der har det jo vært både på langsiktige ting, så er i hvert fall min erfaring at da er det mer lønnsomt med jordvarme, altså med energibrønner. Og for større bygg så er det det. Og så er det i hvert fall det hvis du skal kjøle bygget. Fordi at da er det mye lettere å kvitte seg med varmen på sommerstid i brønnen, og det vil fungere da mer som et varmelager. Alternativet til dette her er jo å bruke en sånn luft-vann-varmepumpe for vannbåren oppvarming. Vannbåren oppvarming kan være dyrt, men det er samtidig også den formen for oppvarming som gir oss størst fleksibilitet, som jo har en mye større verdi når vi har en omlegging til
nye tariffer. For det er billig å lagre varmt vann, mye billigere enn å lagre strøm i et batteri. Da. Så, Men når du sier at det er dyrt, hva mener du med det at det er dyrt? Hva kan du sammenligne det med? Med batterier, tenker du på, eller? Ja, du sa at dette med jordvarme og vannbåren varme kunne være dyrt. Ja, det er mye dyrere enn panelovner. På store bygg så vil jo teknisk byggforskrift regulere deg til altså, at du må ha vannbåren oppvarming på store bygg. Og så kan du ha panelovner på mindre bygg. Men panelovner er generelt, jeg viste så vidt her, at du har også både høyere effekt og du har høyere energiforbruk med panelovner sammenlignet med varmepumpe. Så hvis jeg skulle bygge fremtidsrettet i dag, så ville jeg aldri bygge noen ting med panelovner. Da ville jeg gjerne gått for en jordvarmepumpe som nedbetales kanskje over lengre tid, men som det å fornye for eksempel, etter noen år, da flyr det pumpa, mens energibrønnen kan bli stående. Så her har det skjedd mye på få år. To spørsmål før vi gir oss her. Hva er status for utfordringen ved bygningsbrann og slokking hvis man har solceller både på fasade eller tak? Det som er viktig å huske på der er at solcelleanlegg er et tverrfaglig prosjekt. Og brannrådgiver skal være med i sånne bygg. Så det er brannrådgiver som vurderer helheten i brannkonseptet for hvordan du skal løse dette her. Så her finnes det ikke noe egen fasit, men vi har faktisk holdt kurs for lokale eltilsyn i hvordan man skal se på brann og brannsikkerhet i sånne bygg. Og et av de utklippet jeg viste her, sammen med den doktorgraden, er jo SEB-bygget i Trondheim, hvor det er solceller på alle kanter. Og der har brannrådgiver vært med og funnet en løsning som er god nok for det bygget. Men brannsikkerheten er ivaretatt. Før vi slipper deg, Bjørn, så tenkte jeg vi skal jo ha inn to stortingsrepresentanter etterpå, som begge sitter i energi- og miljøkomiteen. Og hva hvis du skulle hatt en halvtime med de eller en halvtime med statsministeren, hva ville du sagt til de at de må nå gjøre for at dette skal bli enklest mulig for kommunen å gjennomføre det å produsere mer kraft? Altså på et overordnet nivå så skulle jeg ønske at energimeldingen tok mye større tak i dette med energieffektivisering og lokal energiproduksjon. Det er ikke så veldig... Jeg synes den er flinkest til å fortelle om at det skjer utenfor Norge, og ikke ha noen strategi for Norge. Så den må gjerne være mer spesifikk på det norske, altså for Norge. Vi skal heller ikke glemme det at selv om sol er lite i Norge, så er det etter hvert ganske stort i Sverige, og Sverige sikter nå mot 1,5 TWh i kraftproduksjon fra sol i år. Og ved årsskiftet for ett år siden så var det cirka 1, så det vokste ganske fort. Så det er strengt at den energikilden som kan bygges raskest og med minst mulig konfliktnivå da, per i dag i Norge, sammen med Enøk. Og så er det den forslaget til ny byggteknisk forskrift. Det er jo ikke så veldig mye mer enn en navneendring og er ikke noen sånn reell innstramning. Så det må tilbake på skrivebordet, og så må det strammes inn. Hva mener du med det, Bjørn? Nei, altså det må sette mye strengere energikrav enn det de har i dag. Altså, det vil ikke være noe reell innstramning. Og de kaller den for nesten null energibygg uten at det er krav til lokal energiproduksjon. Og det blir jo på en måte en sånn... det er noe trømsk, synes jeg, over den formuleringen. Alternativ fakta, for det er ikke det som ligger i definisjonen. Og så tror jeg... Så den byggteknisk forskrift må gjøres om, sånn at du drar fordel da, av høyere virkningsgrad på teknisk utstyr i tillegg til bygningskroppen. Og så tror jeg det siste, eller to ting til jeg ville sagt om, energiloven må gjøres om. Der skal jeg ikke gå så veldig i detalj, men den er laget for store vannkraftverk og ikke for distribuert kraftproduksjon. Og så tror jeg det siste er at nå som man har lagt om tariffstrukturen for eneboliger, og gjort det mindre lønnsomt med Enøk og solceller, så må de jo da øke støtten hos Enova. Sånn at det kompenseres for det, kan du si, bortfallet av lønnsomhet. Her er det mye å gripe fattig for stortingsrepresentantene, både de som er med her i dag, og også de andre som sitter på Stortinget. Men takk skal du ha, Bjørn. Det er jo mange temaer som er kommet opp i chatten her, som vi godt kunne ha hatt et eget seminar om, så la oss for all del komme tilbake til det. Tusen takk skal du ha.
Da skal vi til Trøndelag. En tur til Stjørdal, der kommunen godt I gang med byggingen av 76 nye omsorgsplasser tilpasset personer med demens, inkludert et servicebygge I tilknytning til dette. Og byggene energieffektive og inkluderer brønnpark og solcelleanlegg som bidrar til produksjon av fornybar energi. Drøyt 7000 kvadrat med en totalkostnad, så vidt jeg skjønner, på 276 millioner kroner. La oss håpe at man holder seg til budsjett her. Jan Torstein Ovitt, du ingeniør I prosjektavdeling Eiendom I Stjørdal kommune. Velkommen til deg. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Ja. Veldig hyggelig å få være med. Ja, alle tider så at du kan stille. Og da dere skulle bygge dette nybygget med omsorgsplasser, som en stor investering, hva var det som gjorde at dere besluttet å investere I brønnpark og solcelleanlegg? Nei, du kan si veldig mye av det kom jo ifra kommunens miljøpolitiske mål og føringer. Så politikerne har gjort et godt forarbeid. Det jo blant annet besluttet at vi skal redusere kommunens klimafotavtrykk med 30% fram til 2022 og 40% fram til 2030. Vi skal utrede solceller på alle nye bygg, og vi skal være en foregangskommune innen energi og miljø. Så her ligger det veldig mye føringer som administrasjonen må ta med seg. Så det jo egentlig kanskje noe av den viktigste lærdommen her, at politikk og administrasjon må være samkjørte her. Så det dette, hva visste dere om økonomien I dette da dere fattet beslutningen om denne store investeringen? Nei, vi har litt erfaring fra tidligere prosjekt. Vi har bygd en relativt ny barneskole som både har brønnpark og solceller. Så, men den jo såpass ny at når vi begynte her så hadde vi ikke noe erfaringstall. På det tidspunktet. Men utover det så visste vi ikke så veldig mye, og vi visste heller ikke hvor godt egnet de to løsningene var for Fosslia, med tanke på varmeledningsevne og så videre og så videre. Så der var vi jo ganske tidlig ut med å søke om klimasatsmidler til Miljødirektoratet, for å kunne finansiere egentlig utredninger, for å prøve å innhente mer informasjon, og finne ut litt mer om om de løsningene som var tenkt. Så klimasatsmidler og Miljødirektoratet, det to viktige stikker å ta med seg her. Mm. Men var det usikkerhet, altså stor usikkerhet knyttet til de økonomiske anslagene, og hvordan klarer man å fatte en beslutning hvis man veldig usikker knyttet til det? Ja, vi var jo veldig usikre på spesielt varmeledningsevnen til fjellmassen under Fosslia, og hvor godt egnet en brønnpark egentlig var, for det jo ikke å stikke under en stol at en brønnpark, det jo en stor investeringskostnad. Så det vi gjorde for å redusere usikkerheten, det var at vi tok kostnaden med å foreta en termisk responstest, eller å få satt en testbrønn, og da fikk vi bistand fra Asplan Viak til å gjøre beregningene, som viste at det var god varmeledningsevne, og vi fikk til og med satt antallet brønner som var nødvendig for at vi skulle nå den forventede varmeleveransen. Da. Og da ble det brått mye lettere å regne på tallene. Så kunnskapsinnhenting på forhånd, grundig og godt, det viktig her? Ja, uten tvil. Så blir dette bygget da veldig mye dyrere enn om dere skulle ha bygget det uten brønnpark og solcelleanlegg? Og I så fall, hvor lang tid vil det ta å regne hjem ekstrakostnaden? Der gikk vi noen runder, for det har jo en investeringskostnad, men det veldig viktig at den skjer det her opp imot drift. Så vi var tett på drift I kommunen, og vi var veldig opptatt av å kunne regne hjem den ekstrakostnaden. For skal vi som administrasjon muliggjøre sånne valg til politikerne og beslutninger, så vi nødt til å spille dem gode også og gi dem et godt beslutningsgrunnlag. Og vi landet vel på at solcellene ville ha en investeringskostnad på I overkant av 900 000. Og være tjent inn på om lag 15 års tid. Da. På Brønnparken så lå kostnaden på nærmere 3,5 millioner. Men ville ha inntjening på bare 10-12 år. Så kommer vel også denne inntjeningen noe an på hva som prisen på strøm I markedet? Og der, ja. Den jo høy nå. Ja, den det. Så det varierer jo selvsagt. Men kan jeg bare se for meg, når man sitter I et kommunestyre og har veldig trange budsjetter, det har man I mange kommuner I dag, og da jo sånn en ekstra kostnad upfront, noe man kanskje ikke har så lyst på, men
du snakker litt om samspillet mellom administrasjon og politikk, og hvordan kan man liksom ta dette skrittet da? Hva er diskusjonene som foregår I et kommunestyre eller et formannskap før en sånn beslutning? Nei, jeg tror nok det handler mye godt om å minne om de politiske vedtakene som fattet på miljø, og ikke minst gi politikerne en grundig og god beskrivelse av løsningene. Og muliggjør beslutningene for dem. For det jo vårt jobb I administrasjon å spille våre politikere god. Og veldig mye av de løsningene som foreslås her, de jo veldig teknisk. Så det viktig på en måte at den bruker godt med tid I grensesnittet mellom administrasjon og politikere, så at vi har en felles forståelse for løsningene I hvert fall. Høres lurt ut. Og hva tenker du grunnen til at ikke alle per I dag bygger så energieffektive hus som dere har I gang med her nå? Det skyldes vel først og fremst en stram prosjektøkonomi, vil jeg tro. Og så det jo en, ja, til dels en myte og til dels en realitet at miljøvennlige løsninger kan være kostbar. Hvis du ser på investeringskostnaden alene, mens hvis du løfter blikket litt og ser det I sammenheng med driftskostnader, så blir bildet ganske annerledes. Så den jobben der det veldig viktig at man gjør, og gjerne på et veldig tidlig stadie I prosjektet. Har dere fått noen positive eller negative overraskelser underveis I dette prosjektet? Altså med tanke på, ja, særlig kanskje da økonomien? Vi gikk jo noen runder I fase 1, hvor vi regnet ut at vi ville ha et klimagassutslipp om lag 20% lavere enn lignende referansebygg. Og så begynte vi jo med fase 2, og tok noen justeringer underveis. Vi gikk blant annet over til en lavkarbonbetong I samråd med entreprenøren, og fikk tatt ned utslippet enda mer, og vi fikk også redusert effekten på belysning en god del, og fikk senka den direkte elektriske posten ganske drastisk. Så vi fikk faktisk ned det forventet klimagassutslippet fra prosjektet da, til henholdsvis nærmere 30% I forhold til lignende referansebygg. Så sånn sett så kom vi jo I mål med kommunens nok så ambisiøse mål frem til 2022, og det vi jo veldig godt fornøyd med. Men der vi helt avhengig av et godt samspill med entreprenørene og rådgiverne, for det her jo ferskvaren I kunnskapen der, og I kommunen så finns det ofte hverken tid eller ressurser til å grave seg ned I dybden på sånne fagfelt. Så... Nei, så der må man ha kompetanse på eksternt hold. Men hvilke råd har du gitt til de andre kommuner som skal bygge nytt? Vi var inne på dette her I stad, at kanskje det burde bli et krav, og kanskje det bør bli sett på som direkte sløsing, at man ikke da bygger med solceller eller andre former for muligheten til å skaffe seg den energien man trenger. Hva vil du si til andre kommuner som sitter og vurderer dette nå? Nei, jeg vil først og fremst anmode om å begynne tidlig og identifisere mulige miljøvennlige løsninger på et tidlig tidspunkt. Og søk gjerne støtte til det arbeidet, for der det mye å hente. Hvor kan man få støtte? Du nevnte klimasats I Miljødirektoratet. Tenker du da Enova også, eller andre ting? Ja, vi søkte jo også om Enova og fikk støtte derfra. Men det var hovedsakelig Miljødirektoratet vi søkte støtte til på det tidlige tidspunktet, for å prøve å utrede løsningene. Og så det jo en anmodning om å prøve å jobbe aktivt da, for å spille politikerne god og presentere miljøvennlige løsninger på en lettfattelig måte. Bruk tid på å regne inn hvor lang tid det tar å tjene inn den investeringskostnaden, for det veldig viktig I det politiske beslutningsgrunnlaget som politikerne får og skal ta stilling til. Det vi gjorde, som vi kom godt ut av, at vi regnet ut det faktiske energibehovet, for vi hadde jo et omsorgssenter der I dag, og det var betydelig lavere enn det teoretiske energibehovet som ble brukt I de innledende rapportene fra rådgivere. Så allerede der så kunne vi jo redusere energiproduksjonen en hel del. Og så spill på entreprenøren og rådgiverne sin kunnskap, for det definitivt ferskvare. Vi har jo et samspill på Fosslia, en samspillsmodell, så entreprenøren har jo vært med inn helt ifra prosjektets spede begynnelse. Så vi har jobbet godt sammen for å komme fram til gode løsninger.
Det var gode råd. Et spørsmål til slutt fra publikum her. Kan kommuner selge overskudd til nettet? Slik privatpersoner og borettslag kan som plusskunder. Hva sier loven her? Kan du svare litt på det? Ja, vi har gjort noe undersøkelser på det på et tidlig tidspunkt, og valgte vi vel å ikke gå noe videre med det på Fosslia, for vi har flere kommunale bygg i området, så vi klarer å nyttiggjøre oss godt av, av energien. Men akkurat jussen rundt det, den skal jeg være forsiktig med å uttale meg om. Det får bli gjort til juristene avgjør. Det kan vi ta tak i senere, men tusen takk skal du ha. Jeg ser ikke noen bilder av det her nå, men det skal vi nå i alle fall få sørge for å få lagt ut når vi legger ut dette intervjuet. Og alt som skjer her i dag, det legger vi ut på klimastiftelsen.no/presentasjoner. Der ligger både opptaket og presentasjonene som er holdt. Så tusen takk skal du ha. Vi holder gjerne kontakten og hører mer om hvordan dette barker vei fremover også. Takk for det. Ja. Da skal vi ha en nyvalgt stortingsrepresentant, Gro Anita Mykjåland, som valgt inn for Agder på Stortinget for Senterpartiet, og som da hadde ønsket å sitte i energi- og miljøkomiteen. Så skal vi også ha inn Ola Elvestuen, som har suttet på Stortinget lenge, og som også har vært klima- og miljøminister. Begge to er med fordi de også har erfaring fra å være kommunestyrerepresentanter, og Gro Anita har jo da også vært ordfører i Iveland i mange, mange år. Så det er fint å ha noen som både er på sentralt hold med det nasjonale ansvaret, men som også vet hvordan det er å sitte og forvalte ofte stramme budsjetter rundt om i kommunene. Er dere med her nå, tror jeg? Nå skal vi se. Jeg ser dere ikke i bildet. Er du med fra Stortinget, Gro Anita Mykjåland, og er du med Ola Elvestuen? Der ser jeg Elvestuen, og da kan vi jo begynne med forhenværende klima- og miljøminister. Vi har jo snakket i dag om at man trenger veldig mye fornybar kraft for å komme i mål med energiomstillingen i Norge. Og hvilket ansvar, Ola, tenker du at kommunene har for å være med og skaffe denne energien, utslippsfrie energien som vi trenger? Ja, nå har jo kommunene i Norge, nå eier de jo veldig mye vannkraft og veldig mye av den kraftproduksjonen som vi har i Norge. Så kommunene er jo sentrale på den siden, og også sentrale i de avveiningene som man skal gjøre når det skal være nye kraftanlegg opp mot natur, naturverdier. Det ser vi på vindkraft, det ser vi på vannkraft der også. Den rollen vil fortsatt være der. Men så er det jo, som det har vært tema her, å se på hvordan kan man også innenfor den egne forvaltningen, de egne bygningsmassen, det egne ansvaret som man har, være med på å både legge til rette for nye kraftproduksjon, og også ta et ansvar for at det drives frem. Og det er klart, det er mange muligheter, det som er pekt på som solenergi, det må vi jo lage et system som gjør at dette blir mer og mer en selvfølge, både på når det er ny bygningsmasse. Det har vært der fra Oslo side, der jeg har sittet både som byråd og sittet i bystyret, så begynte vi med dette. Man skulle ta vekk oljefyrene, det var vedtatt tilbake i 2008. Og du har fått en situasjon hvor tak blant annet ses på som det skal, enten skal brukes til opphold, det skal brukes som grønne arealer, eller skal brukes til kraftproduksjon. Og dette bør være egentlig en selvfølge, slik som det skal være fremover. Og så må vi se på hvilke endringer i regelverk vi må gjøre for å legge til rette for det. Og så er det resten av det man også har. Her sånn er det, du kan ha mikrokraftverker, vannmagasiner, du har hele avfallshåndteringen og hele den muligheten du har på biogass der, vann og kloak, hent ut varme fra kloak der. Det er mange muligheter som du kan gjøre, eller som du kan bruke og benytte av i en kommune, både for å få mer fornybar energi, bruke mer varme, og også være med på den utviklingen som vi jo alle trenger å være til. Ja, vi skal gå litt videre på dette med endringer i regelverket etterpå, Ola Elvestuen, men nå kom Gro Anita Mykjåland inn. Velkommen til deg også. Velkommen på Stortinget, holdt jeg på å si. Du er jo ny.
Ola har vi vært borte mange ganger før. Men du jo da også representerer en kommune som for så vidt en eller en krafteierkommune I Iveland. Men vi var inne på dette med hvilket ansvar har kommunene for å bidra til å ikke bare produsere vannkraften som de har allerede, men å bruke byggene sine og driften sin til å skaffe mer fornybar kraft, Gro-Anita Mykjåland. Nå kan jeg ikke høre deg, så jeg lurer på om du muter, som det heter. Nå prøver vi å få lyd fra Stortinget. Har vi fått lyd på Gro-Anita Mykjåland, tror jeg? Hvis... Nei, foreløpig ikke. Vi hadde jo lyd før på det, så dette var snodig. Da tror jeg kanskje at du og Håvard som jobber I Norsk Klimastiftelse skal prøve å finne ut av dette mysteriet, og så går jeg videre på Ola Elvestuen. Ola, du nevnte dette med endringer I regelverk, og det jo ofte sånn at noen ikke kommer på banen før de rett og slett, hva skal jeg si, at det blir en form for et krav da. Så hvilke endringer I regelverket tenker du trengs for at kommunene skal sette I gang og ha dette som en selvfølge, som du sa? At det skal sol og det skal andre løsninger inn på bygg og drift. Ja. Men nå har vi jo, det jo å se på hva neste steg, for nå har vi har Enova selvfølgelig, som også må spille en viktig rolle I året fremover. Vi har klimasats som på plass, så også de ulike merkeordningene, enten det svanemerkede bygg, eller det BREEAM, eller det FutureBuilt I Oslo-regionen, som også med på å bygge opp under dette. Og så det jo å se om du har noen barrierer for det som ble diskutert her. Det ikke noe tvil om at norske energinettet veldig fokusert på den regulerbare kraften, og at du har et nett som så skal ivaretas ut fra det. Den nye NVE-nettariften bygger jo også på det I stor grad. Men det vi må passe på at vi har også dette desentraliserte både energiproduksjonen og også den desentraliserte at vi skal lønne seg med NØK-tiltak. Og jeg synes jo det vi bør se ut av egne grenser også. Det jo interessant det som skjer ellers I Europa på der det stilles krav. Jeg så også den nye tyske regjeringen la også inn I det dette inn I sin politiske plattform som ble lagt frem I går, nettopp med at du skal stille krav om solceller og energiproduksjon på I hvert fall alle offentlige bygg. Og vi bør også se på, dette må bli den vanlige at det det som gjøres, om det krever da at vi får et offentlig krav, så må man se, ja, det kan være helt sikkert være behov for å få noen unntak, men det må helt klart være den forventningen at dette skal være alltid når det nybygg, og vi trenger det også når det skal være rehabilitering og oppgradering av bygg, for det jo den andre siden av det ansvaret kommunene har, jo at et viktig klimatiltak jo ikke alltid bygge nytt, men å bruke den eksisterende bygningsmassen og bygge om og på, og da må det med energiproduksjon, sammen med NØK-tiltak være også en sentral del av den oppgraderingen. Ja, det ser jeg blant annet I noen klimaplaner, for eksempel den de har I Agder, at dette med også først vurdere, kan man bruke den bygningsmassen man har, før man vurderer å rive og bygge nytt, at det også et godt klimatiltak. Så, men neste uke så skal vi jo ha et nytt webinar, Ola, som handler om energieffektivisering I kommunene, og da kommer vi inn på dette som du snakket om, rehabilitering av bygda, skal vi gå mye dypere inn I det. Men det selvfølgelig et godt tema. Men så det dette, når man en kommune, så det jo, eller hvem som helst egentlig, så det jo mye bedre at man kommer I gang før det kommer et pålegg og et krav. Så hva din henstilling til kommunene når de sitter nå og regner på dette her, eller vurderer om de skal bygge? Hva din henstilling til de når det gjelder dette med? Og så være produsent av fornybar kraft utover vannkraften som mange produserer I dag. Men jeg synes jo du hadde noen gode eksempler også, som ble presentert tidligere. Altså, vi har velorganiserte kommuner I Norge. Vi har god oversikt over den bygningsmassen som vi har. Og det jo egentlig å ha den oversikten og gjennomgangen sånn at du vet hvilke bygg det aktuelt å ha solceller eller energiproduksjon. Det kan jo være enten det også varmepumper, eller det fra sjø, eller det jord, eller det mange ulike løsninger man skal ha, men du har oversikten over dette. Og så tror jeg det viktig at det som handler om disse tiltakene ikke
alt det handler om også hva den ekstra kostnaden som men at dette bare en del av den oppgradering og den forvaltningen som i en kommune. Det alle pengene som må brukes på en måte også inn mot det som de klimariktige beslutningene. Så det kreves ikke alltid ekstra, det handler ofte også om at dette må bare inn i den alminnelige planleggingen som du har i en kommune. Og så kjenner vi alltid kommuner at det ofte prosesser som kan ta litt tid, men samtidig derfor så det å ha gode planer sånn at du får den systematiske endringen. Det skjer også, nå skal vi si, vi skal gjøre veldig mye de neste 10 årene, og selv om ting kan ta tid, så det også mulig å få til innmari mye på 10 år. Og neste uke så skal vi ha med Ole Arne Thorsvik fra Bodø kommune som skal si noe om det, hvor viktig det å begynne med klimaplanen, at man begynner sammen med politikerne og jobber med dette, at det er det som ligger til bunn, planen for hvor man skal være de neste årene, og hva man skal kutte, at det ligger til bunn for en del av det arbeidet her. Det kommer vi tilbake til, men det er jo interessant, du var inne på dette med Tyskland og hva som har skjedd der i forbindelse med den nye regjeringen. Og Frankrikes regjering la jo da nylig fram et forslag til 12 tiltak faktisk, som skal bidra til å øke mengden kraft fra solenergi veldig raskt og veldig mye. Obligatoriske solceller på lagerbygg, hangarer og carporter installerer 1000 solenergiprosjekter på offentlig grunn innen 2025, lavere nettavgifter for små solenergiprosjekter og så videre og så videre. Av og til får en følelse at vi har kommet litt kort i Norge når det gjelder akkurat dette her. Kanskje på grunn av all den vannkraften vi har. Så før vi gir slipp på deg, Ola, så ville jeg gjerne at du skulle komme en ordentlig henstilling til alle de kommunene som med her i dag om hvordan de skal legge seg rett på minnet, at de må komme i gang nå. Ja, jeg tror det er helt nødvendig. Og så synes jeg også, nå fokuserer vi veldig mye på bygg, og det et viktig steg, men jeg tror man skal se det som du nevner fra Frankrike, at det offentlige arealer. Drar vi ut internasjonalt, det med solceller også veldig ofte plassert over parkeringsanlegg. Du ser på mange andre områder også muligheten kommer til å kunne være der i årene fremover. Så det den systematiske arbeidet som vi skal ha. Og så når det gjelder rammebetingelser og støtteordninger, så har jeg sagt lenge at vi trenger svenske tilstander i Norge. Der støtteordningene gunstigere. Det vil si at du kan ha større anlegg med de avgiftsfritakene som når du etablerer det. Det ikke bare det offentlige bygget, men da blir borettslag og andre. Der gjør vi også noen regelendringer for å få det på plass. Men det dette vi trenger også i Norge. Og så trenger vi støtteordning, ikke bare på solcelleanleggene. Vi trenger også å få dette inn på batterikapasiteten, så batterier også blir en del av det. Og så det klart at potensialet og muligheten med digitalisering og utveksling både med den enorme elbilparken som vi i ferd med å få, og som skal bare bli større, og se dette også inn mot energisystemet, kommer til å være viktig. Og der ligger vi foran, og kan også være med å utvikle nye løsninger, også nye forretningsideer som kan være, som vi kan dra nytte av. Det klart at det i det desentraliserte nettet, også mye av den nytenkningen og de nye næringsutviklingen kommer til å komme. Ja, for det jo også et poeng her, at med mer desentralisert kraftproduksjon på egne bygg i kommuner og lokalt næringsliv, så etablerer man jo også arbeidsplasser og aktivitet, da, lokal verdiskaping. Men det et spørsmål du må inn på, Ola, før vi gir slipp av det, og det dette et gjentatt spørsmål som også var her i sted, men vil veldig gjerne ha svar på spørsmålet mitt fra noen andre angående regelverket for salg av overskuddsenergi. Vår kommune motivert til å ha solkraft, men en stor barriere at man ikke kan selge overskuddet til nettet, eller sende overskuddet fra et bygg til et annet kommunalt bygg, hvis nok står det her. Kan du svare på det? Jeg vet ikke om jeg har noe godt svar på det, men jeg aner enn at jeg helt enig at den muligheten trenger vi. Og det noen, og dette jo alle de, når vi skal i gang med å ha det som en ny produksjon, og det skal ha volym på det, så kommer vi til å komme bort i mange sånne barrierer. Det har vi hatt på næringsbildet tidligere, hvor vi måtte gjøre regelendringer for at du skulle kunne være plusskunde og få grønne sertifikater samtidig. Det gjorde at du da kom du videre på det. Akkurat som det har vært et problem med borettslag, der gjør vi regelendringer nå for å gjøre det enklere der. Og det ikke noen tvil om akkurat som en
akkurat som en kommune nå kan eie kraftselskaper og være virkelig involvert i den kraftproduksjonen og salget av det. Som eiere så må det være mulig å kunne være det også fra den kommunale bygningsmassen. Så jeg har ikke noe annet enn å si at det må jeg også se på hvordan det fungerer nå. Og ikke det så det fungerer godt nok, så må vi sørge for at det blir mulig å kunne selge inn på nettet. Men da er det bare å regne med at dette kommer som et forslag fra deg i Stortinget om ikke lenge, hvis ikke det allerede er på gang. Så det kan vi jo følge opp senere. Takk skal du ha, Ola. Et siste spørsmål. Mye energiproduksjon båndlegger eller endrer varig verdifulle naturarealer, og det gjelder jo ikke solkraft på solceller på tak. Bør man i større grad vise forskjellene mellom og utviklingen i arealbehov, reversible og irreversible, for de ulike energiteknologien for å gi kommunene et bedre beslutningsgrunnlag og lettere aksept i befolkningen. Oppgradert vannkraft, solceller på bygninger, varmepumper, energibrønner krever eksempelvis lite ekstra naturareal, og da kommer man jo selvfølgelig inn i diskusjonen knyttet til vindmøller, vindturbiner. Nei, for meg så er det med lokal energiproduksjon, altså solceller, alle enøktiltak, alle det med varmepumper og alt det som kan gjøres på det, handler også om naturvern og ta vare på natur. For det handler om at du må dempe det behovet vi har for ny energi og nye anlegg. Akkurat det samme må det være å gå inn i de eksisterende kraftverkene og oppgradere, gjøre de effektive. Da kan du også få dilemmaer med natur, men det også trenger, der har vi jo lagt om skattesystemet, det ble gjort for inneværende år, for å gjøre det enklere og mer lønnsomt, så trenger vi å bli mye bedre på det som er miljødesign, sånn at vi ikke har så, vi får reparert på de anleggene som vi har, så det er mindre skadelig, og så trenger du generelt for kommuner at vi trenger mer natur, det vil si at vi må bli dyktigere til å ikke bygge ned bit for bit, samtidig som vi restaurerer mye mer natur, og det gjelder alle kommuner, uavhengig om det er kraftkommuner, men den prosessen vil også være med på å gjøre det enklere å ta beslutninger om der du vil ha nye anlegg for energiproduksjon, for det kommer også til å komme, og de må ha så lite negativ miljøbetydning som overhovedet mulig. Så alt dette henger sammen, og veldig mange av beslutningene tas i og av kommuner, og det er definitivt helt sentralt i selve diskusjonen og debatten, og det er viktig at kommunene drar noenlunde i samme retning for natur, for egen produksjon, for å spare energi, men også gjøre de riktige valgene når du skal ha nye anlegg. Takk skal du ha, Ola Elvestuen. Gro Anita Mykjøland, det var et eller annet som skjedde med teknologien der, men det som er flaksen nå er jo at vi skal ha et nytt webinar den 2. desember, så da er du velkommen tilbake, Gro Anita Mykjøland fra Stortinget. Takk skal du ha. Da skal vi over på litt mer rundt økonomien. Og Anne Jenny Dvergsdal, du kan gjerne logge deg på. Du er senior kundeansvarlig i KBN, Statens kommunalbank. Og banken eier som sagt av staten og har alle landets kommuner som kunder. Og dere skal ifølge dere selv være med og legge til rette for det grønne skiftet rundt om i hele landet. Og kommunalbanken har jo de siste årene gitt lån til flere prosjekt i kommuner og fylker som passer veldig godt inn her i dag, som for eksempel Hommelvik ungdomsskole i Malvik, der det i 2017 ble satt opp et nytt bygg for 400 elever, og der 90% av oppvarmingsbehovet kommer fra bergvarme. Fagerheim skole i Horten skal stå ferdig neste år, og så skal ha flisfyringsanlegg. Og så har du Stad Fjordvarme, som har investert i fjernvarmeanlegg basert på lavtemperert fjordvarme, fjordvann og varmevekslere, og som forsyner mer enn 100 000 kvadratmeter bygg i Nordfjordeid sentrum. Det er ikke småtteri. Og for å nå klimamålene som vi var inne på i starten her, Anne Jenny, så trengs det jo mer kraftproduksjon i hele landet. Ikke minst fordi at transportsektoren nå blir mer og mer elektrifisert, og industrien skal elektrifiseres. Og dere gir jo da grønne lån i kommunalbanken, men hva er kravspekken her for å gi, når dere skal gi grønne lån? Kravspekken, Anne, da kan du gå på kbn.com, og så finner du kriteriesett for grønne lån. Der har vi da 7 kategorier for klimavennlig grønne lån, men
Når det gjelder den kategorien som vi snakker om i dag, fornybar energi, så det da to kriterier, det to ting som dokumenteres. Og det da hvilken type teknologi eller fornybar energi man skal investere i, og så da forventa energiproduksjon, så det ganske enkelt. Så vi anbefaler egentlig alle kommuner og de som ser på her i dag, at gå inn og sjekke det kriteriesettet, og det har vært mye snakk om her i dag, at man samarbeider, og jeg som økonomiperson og bankansatt, så ser vi ofte at vi snakker med økonomisjefen, og så sitter da teknologifolka og prosjektlederne for seg og planlegger, men altså de må snakke sammen og sjekke kravspekken, og da kan man spare 0,10% og ta et grønt lån. Så det et veldig, veldig godt tips her. Man må snakke sammen og utveksle kunnskap, skal man fatte de riktige beslutningene her. Det gjelder også for kommuner. Så vi har vært innom en del prosjekter her i dag. I hvilken grad kan alt det vi har snakket om nå som gjelder produksjon av fornybar kraft, hvordan kvalifiserer det til grønt lån i kommunalbanken? Hva tenker du, Anne, om du kvalifiserer? Det kommer jo an på om... Ja. Om man har kriteriesett, så må man bare sjekke. Men du tenker på hva de kan spare på de prosjektene som vi har nevnt her i dag? Altså, ja, det kan vi også gjerne inn på, for jeg tror nok at mange sitter og lurer på hvor mye de kan spare på dette her, om de går i gang med kraftproduksjon. Og du sa 0,1% rimeligere rente eller renterabatt for grønne lån høres kanskje ikke så mye ut, men hvordan ser regnestykken ut? Altså, vi har jo regnet på det. Altså, renta den svinger jo gjennom året, det vet jo alle, men altså, vi har regnet på den Malvik. Den har et lån på ca. 200 millioner, og de har en renterabatt på ca. 3 millioner, altså fordelt på lånets løpetid. Og så har vi regnet med storvarme. De har jo lånt 9 millioner, og da har de en renterabatt på 125 000. Det er jo penger det også. Og så denne Fagerheim-skolen i Horten, de har et lån på 555 millioner, og da blir jo renterabatten betydelig høyere, det nesten 7 millioner kroner. Så det har jo vært mange i dag som har snakket om at hva er det som tipper den vekstskålen har over på at man vil realisere fornybare energiprosjekter, og da kan jo en renterabatt bidra. Dette er jo gode nyheter. Renterabatt vil jo alle ha, og ikke minst kommuner som sitter og lurer på om de har råd til både dette og hint det neste året. Så sjekk renterabatt og sjekk det på alt dere skal gå i gang med knyttet til det grønne skiftet i kommunene. Har du mer du ønsker å si til de som sitter og hører på her i dag når det gjelder både planleggingen og økonomien og lån knyttet til de investeringene de skal gjøre? Ja. Jeg har jo hørt mange snakker om hvordan kommer vi i gang, altså hvordan skal vi begynne med det her, og vi har jo da på nettsida vår så har vi en miljøeffektrapport. Alle som tar grønt lån i kommunalbanken, de profilerer vi en miljøeffektrapport. Så da får jo man synliggjort ambisjonsnivået sitt der, og så har vi også en grønn prosjektliste. Den er søkbar. Så alle som vil kan gå inn der og sjekke og søke på skole, barnehage, fjernvarmeanlegg, og så får de inspirasjon til å komme i gang med prosjekter. Ok, så dere legger ut da de andre grønne prosjektene som dere allerede har gitt lån og som rundt om i kommunene? Ja, de ligger på nettsiden vår til inspirasjon. Det var nyttig. Alle tiders. Takk skal du ha. Vi må nesten runde av, for klokka begynner å nærme seg kvart over 10. Neste torsdag 2. desember så har vi et webinar på samme tidspunkt fra klokka 9 til 10.15. Og da er overskriften Spar penger og strøm på energieffektivisering lokalt. Da har vi første sak som er stort potensial for energieffektivisering i bygg. Det skal være et innlegg ved Ingrid Helene Magnussen, som er senioringeniør på NVE, og som også var redaktør for den rapporten som man så vidt var innom her i dag, Kostnader for energieffektivisering i bygg, utarbeidet av Multikonsult for NVE i år. Så kommer Synne Krekling Lien, som er sivilingeniør og forsker ved SINTEF Community, skal snakke om energitjenester, energibruk og effektbruk i bygg. Hva forhindrer energieffektivisering, og hva kan gjøres for å ta ut potensialet for effektivisering og sparing? Og Krekling Lien jobber da i avdeling bygninger og installasjon, og var medforfatter av den rapporten som kom i fjor, Potensial- og barrierestudie energitjenester i næringsbygg, som da ble gitt ut av Enova og SINTEF. Så kommer vi da med et praktisk eksempel der vi skal gå ganske grundig til verks neste uke, og det handler om begynn med en klimaplan. Slik har vi gått systematisk til verks og spart energi og kuttet strømregninger
i Bodø kommune. Og da kommer Ole Arne Torsvik, som energirådgiver og tidligere leder for teknisk drift, forvaltning, drift og vedlikehold i Bodø kommune. Og der begynte de med dette arbeidet, så vidt jeg husker, i 2017. Men det skal vi da høre mer om neste uke. Så meld deg veldig gjerne på der også. Har du kommentarer til det vi har hørt i dag, eller noe du vil gjerne ha utdypet, send oss en mail i etterkant. Når vi ferdige her om et minutts tid, så setter vi oss ned og lager i stand e-post til dere, der dere kan få lenke til å laste ned det som jeg har sagt her i dag, altså opptaket. Og i tillegg så kan dere laste ned presentasjonen fra Bjørn Thorud, og også melde dere på neste webinar om en uke. Men ikke nøl med å komme tilbakemeldinger på hva dere tenker og mangler i dette webinaret, og som dere har lyst til å høre mer om, for Kommunalbanken og Klimastiftelsen planlegger flere webinar fremover, og da er det veldig kjekt å få rett og slett litt tilbakemeldinger på hva som er mest nyttig å høre mer om nå. Så tusen takk til alle som var med på webinaret, og tusen takk for samarbeid med Kommunalbanken, og takk til alle de gode innlederne, og god dag videre, og så ses vi forhåpentligvis da om en ukes tid. Takk for nå.